jeg kom med en gang. Ja, så fort som mulig, ja. Kjøret. Ja, de kan kjøre sånn uten å se seg for. Men er det stø? Uten å se seg for? Akkurat som han ikke ser seg for? Gjør du virkelig det? Gjør du virkelig det? Hva? Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Vet du hva som hendte da du kjørte av sted i går? Hendte? Ja, jeg bare kjørte av sted, selvfølgelig. Akkurat. Du bare kjørte av sted, ja. Kjører, mann! Kjører jeg? Det var den idioten der som kjørte ut i gata uten å se seg for. Dette blir ikke billig. Ja, når du sier det, så synes jeg jeg hørte noe. Jaså, du. Ja, nei, det var ikke bra det der. Det var jo nesten som i... Jo, du skjønner, jeg kom kjørende ned Tolvegata. Og så svingte jeg inn i en sidegata for å parkere der. Men så fant du ikke noen plass i den gata, skjønner du. Og så kjørte jeg rundt hele kvartalet, og så kom jeg inn i Tolvegata igjen. Mm. Men da var det mølje der, skjønner du. Tre biler hadde kjørt inn i hverandre. Hva er for noe gærlig her, da? Og det spør de om. Det er deres skyld, dette her. Min skyld? Ja, det er morsomt det, hva? De svingte uten å gi signal, så jeg måtte bråbremse, og de ser følgende. Da har de ligget av for nære hverandre, da, skjønner jeg. Ja, man må ikke ligge så klint oppi hverandre at man ikke får stoppe, skjønner jeg. Sa jeg. Men du bulket jo selv i går. Ja, vi rygget på en sykkel som jeg ikke så i det hele tatt. Aha, når du ikke ser noe, så er det ingenting der. Forresten, det er ikke alltid du ser deg for heller. Jeg husker den gangen du stod og skravla med Vesla, og midt i gata, selvfølgelig. Ser du på deg, gutt? Hvis folk bare visste hvor mange som mistet livet på den måten, så de seg nok bedre for. Så du skjønner, det er ikke bare oss bilister som skal se seg for. Ja, ja, jeg kom med en gang. Så fort som mulig, ja. Jaha, da får jeg kjøre igjen. Ja, du får se deg godt for deg. Ja, du kan skjønne det. Morna! Morna!
Uff, for en rå kjører. Ja, folk kan kjøre sånn uten å se seg for. Mor, Nella, visste du? Ja, nå har i alle fall jeg lært. Har dere?